Ja, Marius Høybråten, det ble 1 poeng og 2-2 i seriepremieren. Hvordan oppsummerer du den kampen her? Jeg synes vi starter, de 10 første gode, og så synes jeg vi gjør spesielt i første gang veldig mange upresset feil. Vi gir dem litt momentum i kampen. Vi ble advart et par ganger, så slipper vi inn et litt unødvendig mål. Andre gang mye bedre. Jeg synes vi står etter, det energi, vi nøyere på ballbehandlingen, og så får vi 2-1. Og så føles det siste målet deres veldig, veldig unødvendig, ja. Litt ut av det blå, men ja, helt, helt ok. Ja, ja. Ja, de skårer jo på 2 langskudd. Kanskje vanskelig å forsvare seg mot, jeg vet ikke hvordan du opplever baklengsmålene. Nei, første har jeg ikke sett om igjen, men der synes jeg ikke vi sideforsyver fort nok. De kommer ut 45, og der skal vi være på plass. Andre mål er godt gjort. Må jo erkjenne det, bra skudd. Men tidspunkt i kampen, akkurat der så føler jeg at vi dominerer kampen også. Ja, er jævlig kjedelig å få den imot. Som du sier, dere ser veldig mye bedre ut i andre omgangen, i første omgangen. Hva tror du er grunnen til at dere ikke klarer å holde den hele kampen og være på fra start? Nei, hadde jeg visst det så hadde vi endret på det med en gang, men jeg synes det går litt på fokus. De legger seg lavt, og da er det viktig at vi bearbeider dem og lar dem løpe. Så vet vi at stort sett alle lag sprekker opp når vi setter opp tempo. Så handler det litt om at vi klarer å være giftig nok når vi kommer på siste tredjedel. Det er veldig mye, litt for mye nesten. Kan jo bli mange sånne her kamper på Aspmyra i år, men det er tidlig på året, tidlig på sesongen, første serierunde, så jeg regner med at dette er noe dere kommer til å jobbe med og klare å stå imot motstandere som kommer hit og legger seg lavt. Ja, det er klart det. Sånn har det vært de to siste årene på Aspmyra, at vi stort sett spiller folk lave, og det er en utfordring vi må løse bedre enn det vi gjør i dag. Roma allerede på torsdag da, Mourinho kommer, han er også god på å parkere bussen. Tror du det blir en lignende kamp? Nei, de kommer til å være helt ente på å møte opp til kamp, og så skal vi se litt på video. Jeg tror de kanskje har lagt noen formasjon, men de kommer til å ha en stram struktur, så det blir sikkert mye likt at vi må være nøye på ballen og bruke den enda bedre enn det vi gjorde i dag. Selv om vi har blitt bortskjent med gode kamper og 3 poeng i Glimt de siste årene, så er det fortsatt 1 poeng mot en medaljekandidat og den største klubben i Norge, så det må vel være greit å ta med seg det også fra denne her kampen. Ja, det er klart det. Men sånn prestasjonsmessig så synes jeg vi hever oss, vi viser stigning, og det er greit at det er den veien, kontra motsatt at vi hadde falt i andre omgang. Så det er selvfølgelig mye læring å ta med seg, så Andre Blom må brette opp armen og stoppe videre. Vi gleder oss til en ny kamp på torsdag. Gratulerer med 1 poeng og lykke til videre. I like måte.